Hei, hei, hei. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. En podcast om fotball. Hei og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotballpodcast. Jeg heter Martin Sleipnes, og sitter her sammen med min vakker Jon Roar Solseth. Hallo. Hei. Dagens gjest er reporter for TV2-sporten, og har blant annet intervjuet Odin Wingi på Deadline Day. Woo! Mathias Skarpås. Hallo. Hei, velkommen. Hallo. Takk. Du er TV2-reporter. Hvor har du vært de siste tida? Jeg har vært på håndball-VM. Ja, ja. Og sett det fra indre bane. Ja, det ikke, akkurat der er det han, Jon Hartvig Børestad, han ja. Premier League-ankeren som var. Ja. Men jeg sto i det som heter Mixzone. Ja. Ja. Møtte du noen artige folk? Fantastiske. Jeg vet ikke, håndballfolk er akkurat som hockeyfolk. De er ujålete og fantastiske å jobbe med. Da. Ja. Så for jeg som har jobbet med fotballspillere i stort sett 10 år med, i TV2, ja. Så er det forfriskende. Ikke det at fotballspillere er rasshøl, men... Det er bare så deilig å ha noen som gir litt ekstra. Mm. De som er litt glad for at media kommer og snakker med dem. Ja. For den tiden er jo over med fotballspillere. Ja, for de bare beskyttes. De beskyttes mot seg selv, og så blir de kjipe utgaver av seg selv. Og det er liksom, Adecco-ligaspillere er jo, de beskyttes også mot seg selv. Ja, det er kjipt. Selv det nivået så er de innesluttet liksom. Og nå er jo fotball i ferd med å liksom miste sitt fotfeste som den feteste idretten i Norge. Og det må de passe seg litt, litt for. Hvordan skal de gjøre det? Skal de bare bli gæren? Nei, men det hjelper kanskje at de kanskje burde tjene litt mindre penger. Ja. Man burde kanskje slutte å hype opp unge spillere på den måten vi gjør nå. Og rett og slett ikke lage rasshøl av dem. Nei. Enkelt og greit. Hvem du har jobbet med fotball i tid. Har du et lag du heier på? Jeg heier på Liverpool. Liverpool, ja. Mm-hmm. Ja vel, ok. Er du fornøyd med NN mot Chelsea? Ja, man må jo si det. Vi tar den straffa der og sånn. Det har vært deilig med 3 poeng, men det er jo rart hvor skakkkjørt det greiene der blir. Og det viser jo Klopp som er dårlig manager når det spilles kamper ofte. Ja. Det må man jo... Ja, men det er sant. Ja. Det er en gøy ting å si. Nå, og derfor tror jeg jo det bare er å kjøpe inn Liverpool-spillere nå, fordi nå er de jo ute av alt som heter køpper. Ok. Og nå starter den en kamp i uka. Jeg tror han er god på feltet til å se neste motstander, og også den spillestilen han har. Det krever jo at man løper noe jævlig, ja. Og det går det ikke an å gjøre Nei. 2 ganger i uka. Nei, rett og slett. Mm. Godt poeng. Godt poeng. Vi skal jo prate mer om Liverpool Hull senere. Mm-hmm. Jeg må også si det at ja. Som TV2-reporter, jeg har jobbet i Premier League i mange år, ja. Så er det jo folk klikker jo så innmari fordi at vi ikke er nøytrale. Og da vil jeg sende ballen tilbake til dere lyttere som blir sinnet over at Øyvind Halsaker er Liverpool-fan, at Jon Hartvig Børrestad er Tottenham-fan. Ville man egentlig hatt fotballreportere som ikke er vokst opp med et favorittlag? Nei, jeg vil overhovedet ikke. Det er jo helt naturlig at hvis den skal være engasjert i fotball, så har den jo vokst opp med en favorittklubb. Det må man bare akseptere. Men det er jo brødhauene som er de som klager høyest. Du er på høyest om det her. Ja, det er så lite man merker til det også. Ja, vi merker jo ekstremt mye av det, ja. Fordi det er jo drapsutsel hver eneste helg i vår TV2. Ja, ja, TV2, de som sitter i studio der får altså så enormt mye dritt. Og vi blir oppfordret av sjefene våre til å ikke på en måte flagge vårt, være supersupporter i sosiale medier og ja. Sånne ting. Men jeg synes jo det er litt feil, da. For jeg mener jo liksom, det er akkurat som en doktor uten kropp. Du vil jo på en måte, du vil jo skjønne hvordan det er å være her. Du vil jo ikke ha en lege som aldri har hatt en kropp, og du vil jo ikke ha en reporter som ikke har på en måte elsket et fotballag. Men en doktor med et høy. Jeg er kneskade. Jeg kan ingenting om det. Men jeg tror ikke vi har noen lytter som er sånn. Nei, og hvis vi har det, så må de skjerpe seg. Ja. Og du er Chelsea-mann? Nei, jeg er Chelsea-mann. Du er Chelsea-mann? Ja. Jeg er Arsenal-mann. Arsenal-mann, ja. Mm. Ja. Mm. Så jeg fikk litt sånn positiv feedback på Arsenal-mann. Ja. Du var litt sånn, er du Chelsea-mann? Arsenal-mann, ja. Ja. Ja, det var med mørk tone på Chelsea, lys tone på Arsenal. Det er greit. Har du noen, ja, nei. Ok, men hvem hater du da? Hater du noen fotballag? Nei, det har jeg rett og slett blitt for gammel til. Ja. Og så hjelper fantasy på, ja. På hatet, synes jeg. Det er det fine med... Det er at man kan sitte og heie på Manchester United hvis man har noen Manchester United-spillere. Ja. Og det har ikke blitt noe mindre gøy. Før så hatet jeg United skikkelig. Ja. Og hatet nesten folk som heier på United. Altså. og så hjelper det jo litt at United har begynt å gjøre det ganske dritt, sånn historisk, i forhold til hvordan det var før. Men ja. Det har ikke blitt så mye kjedeligere. Nei. Å heie på fotball selv om ikke jeg hater. Nei. Nei, men fint det. Jeg liker Hvordan går det på Fantasy Premier League?
Dette min beste sesong noensinne. Okay. Jeg en forferdelig fantasy-spiller. Ja. Fordi jeg spiller med hjertet. Laget ditt heter midt på treet. Midt på treet, og det ikke noe sånn, her skal man underskjelle noe. Jeg dristolt at jeg midt på treet i de fleste ligaene. Det sånn, hvis man spør hva som bra på fantasy, sier man liksom totalpoengsummen da? Ja, overall plassering. Ja, overall plassering, for poengsummen jo... Altså, den, ja. Ja. Det kan, når da Suarez var i Liverpool og skårte hat-trick i hver kamp, så var jo den totale poengsummen til slutt veldig mye høyere enn han kommer til å være i år. Mm. Ja. Jeg på overall 600 000... Er det tallet? Er du, har du dårlig syn? 660 000 plass. Ja. Hvordan det? Nei, det... Det jo sånn, overall så det jo fire, hvor mange det? 4,5 millioner, 4-ish millioner spiller. Nei, litt mer. Så du jo faktisk over midt på tre da. Ja, du overall. Topp 15%. Ja. Ja, men det må være mange som har opprettet et lag der i august og som ikke har følt opp noe særlig, eller? Ja, det mange. Ja. Over 50%. Ja. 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 Men i år så har jeg byttet spillere hver uke, og det første året jeg på en måte spiller en hel sesong. Oi. Ja, og det hjelper veldig at det var 1000 kroner for å være med i den ligaen jeg spiller. Det ganske hardt å være kar. Men hvem din største rival? Har du noen rival? Noen vi må slå? Ja, det Glenn Jensen. Ja. Litt sånn her kjendistung, som litt sånn min svoger. Ja. Er Morten Ram. Okay. Han har vært sammen med søsteren min sin Lillehammer OL. Ja. Og han har en sånn veldig kjendistung... Og så er det liksom, nå ligger jeg to plasser foran Magnus Carlsen. Okay. Som kanskje er liksom verdens smarteste fyr. Skulle tro han gjorde det bedre? Skulle tro han tenkte mye på sjakk, tenker jeg. Ja, det er sant. Det er sant. Han har jo vært gjennom to VM. Ja. Det er artig å tenke på at mens han satt og spilte mot Karjakin, så gjorde han kanskje noen fancy-bytter. Han gjorde bytter da, ja. Ja? Ja. Det gjorde han det? Det er fascinerende å tenke på at, at nå må jeg bare legge til siden sånn VM-kampen. Og gjøre litt fancy-bytter. Jeg må ta det og sjekke her. Og så må jeg rekke deadline. Han blir jo ikke lov å sitte på mobilen her, eller? Nei, de har ikke det. Nei. Det tror ikke de har mobil på bakgrunnen heller. Han må kommunisere det med tegnespråk eller noe sånt. Ja, ut gjennom det vinduet. McGoalie. Triple cap. Ok, men du har ingen... Ok, liga mye kjendiser. Rival. Er det Morten eller Glenn Jensen? Morten ligger rett bak nå. Men Glenn Jensen har jeg på en måte laget mitt het Pisse på Glenn Jensen, var det mitt originale lagnavn. Og så ble det fjernet fra ligaen, fordi jeg hadde fått en klage, og jeg tror den klagen var fra Glenn Jensen. Så da heter jeg No Name, eller Untitled, eller hva det heter lenge. Og så har jeg stabilisert meg midt på tre, og da det midt på tre som mitt, mitt lag. Nå ser jeg Morten har gått tungt inn i år. Og jeg ser at det bare ligger 13 poeng bak her. Ja, det er et naturlig gjort. Mål. Fort gjort det. Fort gjort det. Hvem liker du sjakk? Nei. Nei? Okay. Nei. Det var bare å si at du tok en sjakkreferanse. Vi har fått et spørsmål her fra en som heter Kåre Veigård. Mm. Lurer på hvem du synes er den kjekkeste sjakkspilleren i verden. Det var et rart spørsmål. Men jeg tok det noe med, så jeg tenkte det var... Ja, jeg kjenner vel han da. Kjenner du Kåre Veigård? Nei. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes jo kanskje Magnus Carlsen har fått litt for mye hype for den modellkarrieren sin. Ja, jeg vet ikke. Hvis så han, når han sto der med Liv Tyler for året G-Star, ja, han nei, fronta. Ja. Det var litt mye, synes jeg. Men han Karjakin, sa jeg det riktig da. Karjakin, som vi sier. Synes jeg virker så utrolig den moralske vinneren av den der VM-finalen. Ja. Og så liker jeg litt den der Østblokk-looken. Jeg sier han, ja. Ja, det er... Jeg liker det. Det er en av to du vet, kanskje. Indiske Adnan. Adnan, ja. Det her er de tre du vet. Ja. jeg vet også om Adnan og Karjakin. Ja. Og Jon. Simen Augustin er min. Ja. Simen Augustin, for en fantastisk fyr. Ja. Hvem er den kjekkeste fotballspilleren i Premier League? Kjekkeste fotballspilleren i Premier League, ja. Og da er det kun på utseende. Ja, nei, det definerer du som. Karisma kan jo også spille inn hvis du synes det er viktig. Ja, jeg har jo blitt utrolig sånn charmert av ensmønte Zlatan Ibrahimovic på United. Jeg liker det. Fordi han har jo på en måte den litt den der mannete... Jeg vet ikke om det tenker seksuelt, det. Nei, det er du som tenker noe. Ja, fordi hvis man skulle hatt seg en guttekjæreste fra Premier League... Det er det jeg egentlig lurer på. Ja, så tror jeg det ville valgt... Man ville vært sammen med Zlatan. Ja, mye penger. Altså, han hadde vært kul, han hadde vært...
du er en kjæreste å være litt stolt av, da. Trophy man. Trophy man, ja. Kort vei til Liverpool, se matcher der. Ja, ja. Ja, det er sant det. Det hadde ikke han likt. Jeg kalte Olivier Giroud handsome når jeg, da jeg intervjuet han. Ok. Du intervjuet han. Fortell. Ja. Nei, da sa jeg, du er veldig pen, er det viktig for deg? Og så tok jeg seg litt sånn i skjegget, og så... Men han er sånn ekstremt flott, så det liksom sånn at du, og så kommer du nærme, og så er det litt sånn aknar, det litt sånn, så er det sånn veldig, veldig pen 10 meter unna, ikke så pen nærme. Ja, sånn men jeg tror liksom Zlatan, der kunne du lagt hodet på brystkassa hans og kikket opp i øynene hans og så tenkt. Zlatan. Nå er jeg på plass på brystkassa til Zlatan. så Giroud er ikke så fin på nært? Jo, han er jo en terningkast 5, kjekk fyr. Oh, ja, ok. Jeg tror det veldig, altså han har veldig sånn fin struktur i ansiktet, ja. Men jeg tror den huden så trekker han ned, ikke det? Jo det. Sikkert. Du har tilsynelatende vært en veldig fri supporter, altså reporter i TV2, basert på de sakene jeg har sett. Ja. Du har jo, når du intervjuet landslaget, så spurte du hver og en spiller på landslaget om hvilken Disney-dronning de... synes var vakrest. Ja, for det mener jeg, det er litt sånn type... jeg synes det er kjempeartig spørsmål. Men jeg liker det med å stille idrettsutøvere dumme spørsmål, så er det ikke akkurat fordi jeg lurer på hvilken Disney... Det er hvordan oppfører du deg når du får et rart spørsmål. Ja. Det har så mye verdi for meg, hvordan folk det er. Ja. Vil man tatt en øl med den personen her? Og for eksempel hvis man får... hva slags Disney-prinsesse er din favoritt? Om ikke du klarer å på en måte, få si liksom, det er Pocahontas eller et eller annet. Hvis du bare går helt i kjelleren for det, eller blir forbannet for det, så føler jeg at det sier så mye om det menneske. Og i løpet av en landslagssamling som er lang, der liksom det begynner liksom lenge før kamp, og så er det liksom intervjuer de hver eneste dag, synes det er liksom fint å få litt bilder av hva slags personer de er. Hvem ga det beste svaret da? Faktisk Per Siljan Skjelbred, men han har jo to unger. Ja. Så han var midt i frostbobla der og sånn, så han bydde på den. Ja. Håvard Nordtveit synes ikke det var noe morsomt med det i det hele tatt. Han er en sånn proff-type. Han er veldig proff, veldig ordentlig, fin å forholde seg til, men han er ikke hypp på noe sånn dritt. Nei, det kan man jo egentlig respektere det også. Men da vet man det også. Når man skal bli tatt en del med på landslaget. Ja, liksom. Men på grunn av det, så ble du også kastet ut? Eller? Jeg ble nekta. Jeg er vel den eneste journalisten som ble nekta å komme på landslagssamling. Jeg fikk en sånn, nei, nå vil ikke spillerne svare på det. På dritten. På grunn av de spørsmålene. Vi har spørsmål mellom himmel og jord der. Så ble jeg nekta å komme med på den landslagssamlingen. Og så fikk jeg faktisk en mail at jeg fikk lov å komme på neste landslagssamling. Men da var liksom litt av morra borte, følte jeg. For da kunne du ikke gjøre det du ville. Jo, kunne jo det liksom, men du vet at det er noen krefter der. Og det var i et sånt kapteinsteam, heter det. Det var Jan-Åge Fjørtoft, Per-Mathias Høgmo, Stefan Johansen og pressesjefen Svein Graf som satt der og kokte sammen det mailen at jeg ikke fikk lov å komme. Det var jo, vi opplevde det sånn forferdelig tungt der og da. Det er flaut å gå til sjefen sin og si at du har blitt utstengt fra landslaget. Det er helt fjert. Ja, det var utrolig kjipt egentlig. Hvem var som var avsender på mailen? Det var han, Svein Graf. Ja, selvfølgelig. Og så har man jo liksom, det var jo den tiden Fjørtoft var en slags sånn spillerbeskytter på en player manager, som han ikke er nå lenger. Jeg har på en måte beskyttet meg litt, jeg håper det var han som var litt mot meg. Jeg håper ikke det var Stefan Johansen, som også er i min fantasy, som jeg ligger over i fantasy. Ok, spiller han fantasy? Han spiller fantasy. Det er også litt gøy fra championship der. Og på Fulham, det er helt fjernt. På fantasy, ja. Rune Jarstein er i fantasy... Ligger du over eller under? Jeg ligger under begge to, sier jeg. Ja, ja. Vil du vite hva Stefan Johansen sitt lag heter? Si det. Ja. Super Tarzan med Z, FC. Super Tarzan. Kanskje han digger Tarzan. Hva heter Jarstein sitt? Labans. Wow. Keeper liksom. Ja. Det er artig. Det er greit. Er Tyskland, Tyskland i Bundesliga spiller... Han gjør det bra. Ja, ok. Han har 1268 poeng. 1268, da er han på ganske høy overall da. Ja, det vil jeg si. Ja, da er han sikkert på topp 50 000 i hvert fall. Ja. Tilbake til, hva er den rareste reportasjen du har laget? Rareste reportasjen tror jeg er når jeg ble bedt, dro til Liverpool for å lage på en Anfield Cat som løp inn på banen mellom, mellom Liverpool og fikk du noe møtt Anfield Cat? Ja, jeg var den eneste. Sky dro hjem, de var også der for å lage om den katten. De dro hjem for tidlig. Jeg fikk ett bilde av han.
Og så ringte jeg, prøvde å finne et halvt år etterpå, da hadde den stikket fra det, de som tok vare på den, det hjemme som tok vare på katter i Liverpool. Ja. Så den anser de nå som enten flyttet til en bondegård, eller i hvert fall er den ikke, er ingen som vet hvor den er. Men har det bedre. Han har noe inn i en Twitter-konto en sin, i hvert fall. Ja, har den det? Ja. Er det, ja? Den popper jo opp med en gang. Jeg tror ikke det er den Phil Katt som har den. Ja. Hvorfor ikke? Hvem er det skulle være? Det er kjempeartig. Du, altså, jeg vil gjerne høre Odin Wing-greia. Ja, det er ikke noe mer enn at vi sto og frøs livet av oss utenfor QPR sitt treningsfelt. Og så, på Transfer Deadline Day. Ja, ja, som har vært en jobb jeg har hatt ganske mange år. Der jeg står utenfor forskjellige treningsfelt og prøver å jasse i gang en litt spennende stemning som ikke som har vært veldig synkende de siste årene. Det har vært vanskeligere og vanskeligere jobb. Står der som litt sånn fulle supportere. Og så kom han kjørende i 31. januar og... Oh, det er jo stygt å sette ut sånne rykter, men det, han virka, han satt som en sånn kompis, det var ordentlig, det var nesten sånn, sånn når jeg husker det, så var det nesten sånn at røyken bare, akkurat som en hip-hop-video, sånn bare røyken kom ut av bilen, han bare var sånn, smilte og gliste, og it's a great club, og det var det jo ikke så veldig great club, det var jo ikke, West Bromwich er en mye fetere klubb å spille i enn QPR, ja, selv om de hadde ja. Redknapp som manager på den tiden der. Og så endte han opp da, selv om han hadde kjørt fra Birmingham og var der nede, med å ikke få kontrakt, og måtte kjøre hjem igjen og møte opp på trening etterpå. Det er det mest absurde. Det er så blytungt. Gud, så jævlig. Herregud, så blytungt. Og hva sa han til det da? Han var bare happy med å være der og da. Ja, han kom til en så fet klubb og great club. Og så kom han ikke til klubben allikevel. Oh my god, så flaut. Too great. En mann som heter Anders Haukedalen spør om det blir flere Roy-reiser. Kjenner du han? Ja, Roy Reise, nei, jeg kjenner ikke jeg fyren, men Roy Reise var et grei vi hadde under FC VM for 2,5 år siden, og FC EM nå. Okay. Det var egentlig bare at jeg lagde en barnetv-serie om Roy Hodgson. Han gjør så mye rart. Nå selvfølgelig koblet jeg. Beklager. Og vi fant en veldig artig låt til den, og så satt vi egentlig på, og så lagde vi en barnehage, latt oss om det var en sånn barnetv-greie, som var egentlig ganske morsom, for han gjør jo mye rart. En gammel mann klarer ikke å sette på seg headset riktig. Og så. Ja, ja, jeg husker det godt. Ja. Han er ganske syk. Men det som, og, det, og folk er sånn, blir det noe mer råreiser, blir det noe mer råreiser? Men det er jo ikke sånn at jeg sitter på veldig mye materiale av Roy Hodgson. Det er på en måte avhengig av at han får seg en jobb der han blir filmet mye, slik at det kan se. Men jeg har jo hatt en, i sommer, en absurd jobb. Fordi jeg har sånn der trenercam under EM, som vi får inn på feeder. Og da var det dager, altså, jeg satt og så 3 timer på Roy Hodgson. Fra han ankom, så var han liten, han gikk inn i garderoben, fikk ikke filmen, så kom han ut og sto og kikket på opparmia, sto og kikket på, og så bare for å se om han gjorde noe jeg kunne vri om til den barnetv-greia. Kjempebarnslig, og helt, helt relativt ok, morsomt. Ja, det var kjempebarnslig. Så det var det han het, han... Anders Haukedalen. Det blir mer hvis han overtar et landslag. Ja. Men jeg er forbannet glad han ikke overtok det norske. Ja, herregud. Lagerbæk. Lagerbæk. Åh. Det er ganske bra. Spennende. Veldig spennende. Jeg synes det er helt fantastisk. Like altså, får du en som du kan på en måte tape med. Det går greit å tape med han. Ja. For det tror jeg vi må forberede oss litt på, at vi kommer til å ha et spillmateriale, så vi kommer til å tape litt kamper. Vi har jo nesten bare tapt noe, da. Ja, og så da er det greit å ikke være liksom illsint på treneren. Og det følte jeg kanskje det hadde Per Mathias Høgmo. Han mistet litt den der evnen til å snakke til folk. Han, han på en måte, det hørtes ut som han overvurderte folk, men egentlig så undervurderte han at ja, hvis jeg bare bruker veldig vanskelige ord, så kommer ikke folk helt til å, til å kunne ta meg på noe. Ja. Så bare sånn, nei, men du må jo prate ordentlig til folk. Ja. Og det tror jeg Lars Lagerbø kommer til å gjøre. Det kommer til å være dritkjedelig i alle mulige intervjuer, og for meg som sikkert kommer til å dekke landslaget litt rann, kommer til å være et veldig vanskelig intervjuobjekt. Ja. Jeg tror det er bra for det norske folk. Du må stille noen artige spørsmål. Ja, men det er sånne folk, hvis du stiller de artige spørsmål, så får du... Aldri mer respekt. Ja, men det skal jeg... Jo, du kommer til å få respekt, men du får ikke noe artig svar. Nei. Hva kan man stille spørsmål? Til han. Ja. Mangler du ligge med, så kommer du aldri til å få lov å være der. Så du kan ikke bli nei, sånn. Nei, sånn, bli altså, vet du hva er det kjekkeste på laget? Ja, så kommer du til å si, nei, det er ikke opp til meg å avgjøre. Og så står du der som den B-lagsmannen. Jeg tar en innspill der, altså. Det finnes på Twitter om noen artige spørsmål til Skarp Mathias. Skarp Mathias. Jeg kan kaste han TV2. Er ikke det litt... Jeg vet ikke. Du er TV2-mann. Jeg synes det er litt harrig, eller? Nei, TV2, kanskje? TV2, kanskje? Mathias? Jeg vet ikke.
TV 2 Skarp 2. Ja. Jeg vet ikke. Nei, jeg tror det utrolig bra for Norge å få en, ja. Få en kjedelig trener. Det litt som å ha en kjedelig lege. Det Man blir frisk. Ja, man blir frisk også. Ja. Men det også det som fint at han startet veldig ydmykt med å gå ned I lønn. Ja. Altså, han har jo mye mindre lønn enn Per Mathias. Så bare det liksom, ja ok, da går det bra om det går litt dårlig. Ja. Synes jeg da. Ok, men vi må videre til runden som kommer. På lørdag så smeller det direkte fra start med Chelsea mot Arsenal. Er det her seriefinalen? Nei. Er det ikke det? Nei. Ok. Ja, er det ikke allerede å bore seriefinale? Vinner Chelsea-ligaen? Ja. Ja, det tror jeg. Ja. Hvem kommer på andre plass da? Tottenham. Manchester City. Manchester City, han klatrer ja, men det kan skje. Ok, men Chelsea da. Hva det som gjør, altså det egentlig, altså Hazard fortsatt å skrape en assist, han blir taklet for frispark, David Luiz skårer på fantastisk, og så får Hazard assist. Overbevist ikke spillmessig. Koster mål på straffet, burde hatt masse poeng. Det som egentlig interessant her jo Giroud, som blir tatt ut til pause. Hva greia der? Jeg tror bare det var et grep for å få mer fart på toppen, egentlig. Ja. Giroud var jo bare drit dårlig sammen med alle de andre. Problemet med Arsenal at jeg har ikke tillit til hvem som helst som spiller. Jeg har ikke hatt på 10 år så har du ikke hatt tillit til spiss der. Nei, jo, vi hadde jo fan Persi da som var dritgodt. Det sant det. Ja, hadde Persi var. Men hvor lenge det siden da? 10 år, de siste 7 årene da, 6 årene. Jo, for så vidt, jeg skjønner poenget, men... For Giroud dritgod. Giroud kjempegod. Men det jo veldig flott det at vi kan liksom variere med å starte Giroud, eller... Oi! Oh. Glass. Men, eller Sanchez, eller til og med Walcott på topp, eller Perez på topp. Walcott på topp. Ikke det, det blir kanskje jeg også. Hvis de blir skadet, så det han som blir startet på topp. Men uansett, spørsmålet jo, det regner med det du lurer på om han blir å starte. Det jo masse folk som har Giroud på fantasy, for eksempel. Ja. Han, må han bare hittes ut? For man kan hittes. Altså, kittes. Kittes. Vet du hva ordet kitte betyr? Ja, å kitte ut noen, ja. Ja, kitte ut da kyler du det ut. Ja, jeg ville kylt han ut, egentlig. Ja. Ja. Mathias, tror du, er noen Chelsea-menn, altså, man kan forvente mye poeng fra? Kommer Kosta til å fortsette? Jeg tror ikke Arsenal kommer til å score. Nei. Så jeg kommer til å i hvert fall beholde Aspil Kveta. Ja. Jeg tror jeg har vært veldig god på scorecasting de to siste Chelsea-matchene. 2-0 til Chelsea ved Hull spådde, og 1-1 spådde mot Liverpool. Her spår jeg 3-0. 3-0, ja. Få høre din spådde. 1-0 til Chelsea. 1-0? Ja, jeg tror det blir målfattig. Jeg tror Konta har snørret en sekken. Eye on the prize der nå. Jeg tror dette kan bli en utrolig kjip avslutning på sesongen for Chelsea. Nei! Jo, jeg tror det litt sånn italiensk. Jeg tror han kommer til å være dritbra på å snøre igjen da. Men det eneste grunnen til at jeg så komfortabel med liksom brakseier, at Conte har pratet om denne kampen siden The Rise of Chelsea i tidlig I høst. Ja. We lost 3-0 til Arsenal, og så snudde vi det rundt. Han vil ha heaven, det tror jeg. Jeg tror jeg også. Så må man ikke glemme at Arsenal litt skakkkjørt I midtbanen der. Ja. Altså, Xhaka en idiot. Ja. Og har ødelagt 4 kamper I hvert fall. Så nå må Maitland-Niles starte. Oi. Sikkert. En ultra-noob. Skal starte mot det beste laget. Og så, ja, det blir... Kanskje Gabriel starter på kanten. Ikke på kanten, men på back. Ja. Men se hvordan Conte setter opp laget mot Liverpool der, når de, og Liverpool spilte egentlig ikke en sånn kjempegod kamp. Nei. Bytter på overtid der, går ikke for seieren, fornøyd med det. Jeg tror han kommer til å være fornøyd med lite mål der. Ja. Jeg er helt enig. Jeg tror det fort kan bli 1-0 og dritkjedelig. Dere, ja. 3-0, dere hørte først her. Ja. Ok, men tror du Hazard er slått nå? Ja. Fantasy-messig. Ja, fantasy-messig tror jeg han... Jeg har slagt den. Ja, bare ta den ut, kanskje. Det dyr, da. Ja, den kjempedyr. Leverer litt for lite poeng. Mm. Det prisen, vi vil heller ha andre typer spillere, da. Ja. Sanchez, tror jeg, ikke akkurat I denne kampen. Nei.
Men Eriksen, Ali og... Jeg tror Liverpool-spillerne kommer til å bli veldig attraktive frem igjennom. Vi skal prate om Liverpool om tre kamper. Ja, det kan vi, så vi kan spare det. Men ikke ha... Jeg tror det hvis man har rom for å gjøre det bytte, så hasser du ut et fint bytte, tror jeg. Ja. Ok, klokka fire spilles det seks kamper. Så målshow, let's go, tenker jeg. Mm-hmm. Det ganske deilig. Mm-hmm. På Sumo Sport 3. Pelles på Sønderland, hæ? Jeg må bare spørre. Uf, ja. Det er utrolig underkommunisert produkt, eller? Det er helt sykt. Mm. Det er altså, fantastisk. Det er liksom det feteste man kan ha. Man, kan, man ser en fotballkamp og får med seg alle scoringene. Ja. Men jeg skjønner ikke hvorfor ikke det er på en måte the talk of the town. Det, det burde jo vært på eneren, og så burde hovedkampen... Du kan se den på treeren. Ja. De burde bytte. Ja. Det er sikkert bare konseptet det. Er veldig bra. Altså. Ja. Jeg tror underkommunisert er rett ord å bruke. Jeg synes, er det bare jeg som irriterer meg over at den kolonnen på siden med kampene er alt for stor? Jeg har så stor TV at det bryr meg ikke. Sikkert kunne tatt skryt. Ja. Men uansett. Er det det i 2017? Ja. Mye koster en 70-tommer TV. Det koster kanskje 3000 hvis du kommer en skikkelig remme. Ja, derfor er det enda mindre grunn til å skryte. Ja. Kjøp deg en stor TV da. Ja, vi har en 65-tommer i stua. Skrytepave. Hvor stor er din TV? 55. Det er jo knøttelig. Du synes 55 er stor? Ja. Herre mann. Men jeg synes, den, altså hvorfor kan ikke det bare være sånn forkortelse? Hva skal stå helt ut? Manchester United. Nei, men det er jo så mange som er nærsynt. Det blir det bare så det masse, og så plinger det. Man blir jo helt, man får helt panikk når det plinger. Kommer springene fra kjøkkenet. det plinger, går det mål? Og så er det mellom Fulham og crew eller noe drit. Ja. Sånn drit i. Ja, jeg vil heller si hvorfor er den der? Ja. Hele tiden. Ja, den egentlig. Den kan komme innom en gang iblant. Ja. Det er ikke sånn at jeg lurer hele tiden på å stå her i championship. Nei. Når jeg sitter og ser på en... Det kan i hvert fall være utrolig mye mindre. Jeg er uenig med dere. Jeg liker det veldig godt. Men du er så stor. Ja, jeg liker det. Tida, jeg ser tida, jeg ser gul kort. Ja, men du kan jo effektivisere plassen. Men du vet at den bredden på den på siden må være den samme som i bånd, ikke sant? For det blir jo formatet. Så ja, bare på siden. Jo, det er sant. Ja. Det er godt bare. Det rullerende. Strekke ut. Hvem har fått gul kort? Ja, det er fan gul kort. Ja. Det liker jeg veldig godt. Uansett. Du sett sånn. Uansett. Pelles spiller mot Sunderland. Ja. Big Sam har snudd det. Har han det? En seier nå. Ja, altså det er en ganske spennende kamp, egentlig. Og Big Benteke har skårt igjen. Ja. Nei, jeg tror Pelles tar ned kampen, og jeg tror Benteke... Har du sett kampprogrammet til Benteke frem igjen? Fortell det. Nei, jeg husker det ikke. Men jeg husker jeg så på det, det var veldig bra. Ok, skal jeg finne ut av det? Så jeg tror han kan være fin fremover. Jeg har han. Du har han, ja? Ja. Ja. Og jeg er jo som sagt en ræva fantasy-spiller som jeg synes synd på etter Liverpool-karrieren. Ja. Så jeg har hatt den hele sesongen. Ja, men han har jo... Han var ganske blyt om å ha hatt den de siste ni... Ja, han har jo skårt, ikke skårt på 80 kamper. Nei, så det er jo først sånn nå. Og, men han er også en sånn klasse, mål-klasse-spiller. Ja. At målene kommer i en... Hva du sa for noe, du? Ja, det er billig. Ja, det er billig. Mm. Sunderland hjemme, Stoke borte, Middlesbrough hjemme, West Brom borte. Ja. Det er overkommelig. Det er fire kamper de... Nå må Big Sam få der 12 andre. Det er fire kamper han potensielt kan score i alle sammen. Ja. Er han en... Han er, du må ikke ta han ut i hvert fall. Nei, jeg kommer til å stå last og blast med han hele sesongen. Jeg. Ja. Fordi, men når man tenker jo sånn, han er en sånn statistikkspiller som skårer 15 mål i sesongen vanligvis. Ja. Så det, og til den prisen så synes jeg det er bra. Det som også er, synes jeg er fascinerende... Pelles er rundens tredje største favoritt. Men det skjønner jeg godt. Hvis man ser på Olsen på Norge, Pet. Ja. Og det skulle man ikke tro. Skulle man ikke. Sunderland er jo ikke god. Nei. Ok, vi går videre til Everton mot Bournemouth. Coleman igjen viser hvor god fantasy-spillerne er med denne assisten til selvmålet. Han har intervjuet. Du har intervjuet Coleman. Var han en fyr du kunne ta en pils med? Ja, han er definitivt en fyr jeg kunne ta en pils med. Utrolig. Han har jo spilt... Gaelic football? Ja. Mm. Ja. Det var sånn han startet. Og det er jo, bare det er jo kjempesjarmerende, synes jeg. Mm. Ja. At du har spilt en kling gæren idrett og gått over til noe mykere. Altså, nei, han var en sånn strålende fyr. Litt boring kallet også. Da. Ja. Mm. Ja, selvfølgelig. Han er jo fotballspiller, så... Ja, og så var han jo... Ja, men han var kul fyr. Likte ikke, hatet spillere som filmet. Sier sånne ting er kult. Mm. Ja. Men du har ikke han på fantasy?
Han på fantasy jo. Du har det, ja. Og har du hatt han lenge? Han har hatt lenge. Han har så lyst til å bytte på inn på laget mitt. Ja, ja. Det målet mitt nå å bytte Williams. Jeg har satt med Williams ganske lenge. Ja. Det jo kjipt. Jeg har jo fått clean sheet, så skal jeg egentlig ikke klage. Men det jo kjipt å sette med han når Baines og Coleman sitter. For de har fine kamper også. De, i Bournemouth, Middlesbrough og Sunderland på, på rappen. Ja, ja. Man må, altså, de er så nærme å få det på som forsvarsspillere. Få den på. Som forsvarsspillere kan komme. Men er det noen offensive spillere på Everton man kan... For der, det peker jo oppover der. Jeg vil jo på en måte... Men jeg er så usikker på hvem. Synes både Lukaku og Mirallas er ganske interessant. Ja, Mirallas er jo involvert støtt og stadig. Ja. Men andre enn det... Jeg vet ikke. Det som er rart med Everton er at man... Jeg føler at man har hatt så høye forventninger til det gjennom de årene som har gått. Og så er de på... de har vinn tre på rappen. Lukaku skår to mål på de kampene. Mm. Og så har han... en ganske sånn blank i kamp. Da blir man så redd. Jeg blir i hvert fall så redd for å ta de på. Ja. Jo, jeg kan skjønne det. Han har to blanks på rappen. Da tenker jeg, er det her en ny tid som venter med blanks før han skårer noe? Jeg vet ikke. Du sa jo at de har jo ganske bra kamper. De har det. Og hele laget har jo blitt mye bedre nå etter jul enn de var før jul. Ja. Så skulle jo tro at han... Ingen av dere har Lukaku. Nei. Har dere lyst til å ta han på? Det er liksom at det er andre alternativ. Han er liksom bare en bedre Benteke, føler jeg. Ja. At han er liksom sånn, han skårer, det er en sånn statistikkspiller som skårer jevnt og trutt relativt sett, men ender opp med mye sånn to poenger i løpet. Ja. Så det blir ikke, ja, ikke sant. Han er jo dyr, er det ikke? Ja, det er noe 9,6. Ja, 9,6. Det er for dyrt. Det er for dyrt. For jeg har hatt lyst på, men så tenker jeg, nei, da kjøper jeg jo heller Zlatan eller... Ja. Ja. Eller Benteke. Jeg har heller tatt på Benteke nå, enn Lukaku. Ekkert. Ja, men jeg hadde det. Ekkert. Men jeg synes Mirallas er et godt shout også. Ja, Mirallas er spennende. Ja. Hull spiller mot Liverpool. Tror du det poenget mot Chelsea var en opptur for Liverpool? Nei, men jeg tror jo det at de har fått med de beste spillerne er en opptur. Ja. Firmino for eksempel er jo ganske revva når de... Da ser man jo av hvor lite fantastisk han egentlig er. Ja. Men de tre sammen er jo dritbra. Coutinho, Mane, og de kommer til å spille fra start. Og det her kan være liksom... Nå er jo Hull det er kanskje verste tidspunktet med Hull på, egentlig. Hull var ikke dårlig mot Chelsea, og 0-0 i går mot United. Nei. Ja. Det er sånn, man må ikke gå inn i samme felle og tro at han skal overkjøre Hull, og kaptein mot Hull. Tror du Klopp gjør det? Nei. Jeg tror Liverpool kommer til å slå, Hull ganske klart. Ja. Nå. Skal du bytte på en av de her tre på midtbanen din? Jeg har Firmino. Du har Firmino? Firmino. Ja, Firmino. Du har, ja. Men jeg vurderer wildcard nå, jeg. Så det... Ja, vel. Ja. Hvorfor nå ikke før Double Game Week? Hvorfor... vi bruker jo anbefaler liksom å ta wildcard før Double Game Week. Når det blir, ja. Eller blir, altså runden før, da. Når det blir doble kamper. Så du kan lage et optimalt lag... Ja. Ja, nei, det sånne ting er ikke... Når er den double gameweekene? Runde 33... 34-37. Ja, det er derfor jeg ligger på 600 000 plass, og ikke ligger på en måte sikkert 300 000 plass. Nei, jeg ligger på 600 000 plass. Ja. Det er ingenting å si. Det er ingen korrelasjon mellom... Nei, det her spillet det går i alle mulige veier. Du kan være så flink med fotball, du kan være ultra-noob med fotball, du kan gjøre det dritbra i det spillet. Jeg har hørt at jeg skal ha triple captain i den uka. Det skal du. Ja, det skal du. Det skal. Men, ok, tilbake til Liverpool da. Ja. Hvis man ikke har noen av de tre, hvem burde man sette inn? Mané. Ja. Hva tror du? Ja, Mané eller Coutinho? Coutinho kommer til å bruke litt mer tid, tror jeg. Ja, jeg synes han ser treget, og han er jo en spiller som er helt fantastisk når han er i god form. Mm. Og så er han ganske begredelig når han er i, tar for mye plass, skyter for mye, og er... Ja. Han var dårlig mot Chelsea, ass. Ja, det er frustrerende når han skyter, når det ser ut som et bra angrep på gangen, så skyter han bare, og så er det dritdårlig. Ja, altså de der såledragningene er jo ganske kjedelige å se på når han ikke er i form. Ja, ja, helt enig. Ok, nei, men jeg stiller meg bak den. Man er inn, og så mistenker jeg at de kommer til å finne tilbake til den briljante høstformen de hadde. Ja, hvis du mener høstform, der de spiller, tidlig høstform, der de spiller fotball en gang i uka, så er det... Ja, ja. Den. For det er de gode på. Ja, nå er de ute av alle køppene, så blir det ikke et problem det. Nei, det. De har bare ligaen igjen. Jeg tror det kan være greit, det. Ja, det tror jeg. For Champions League tror jeg er veldig fint for en sånn klubb som Liverpool. Ja.
Det litt lettere å kjøpe spillere til. Ja, ja, absolutt, ja. Absolutt. Siste kamp før vi tar en liten jingle er Southampton mot West Ham. West Ham har jo, det har jo vært et overgangsvindu siden vi lagde podcast sist. Payet er solgt, og Snodgrass er kjøpt. Snodgrass er en av de billige spillere på midtbanen som har tatt mest poeng i høll. Kommer han til å levere varene? Nei, jeg skal selge han, jeg har hatt den hele sesongen. Og, nå skal du selge han? Nå skal du selge han? Ja. Hvorfor da? Tror jeg spiller inn på nytt lag. Nei, jeg tror det er West Ham, det er kaos. Ja. Okay. Jeg holder meg unna West Ham. Ok, fordi liksom laget litt oppløsning, kanskje Payet var et slags lim? Eller? Nei, så forbannet god er ikke Hans Holgrass. Han har spilt på et ganske ja, middelmodig lag og vært beste spilleren der. Mm. Og her kommer han og skal spille mot ganske gode tekniske spillere fra kontinentet. Og da på treninga da, så kommer de til å se at å nei, han er ikke så god, det var litt dumt at vi kjøpte han, tror jeg. Okay. Mens oppe i høllet her så er det litt mer sånn, hei, vi har Snodgrass. Han ja. Er, jeg tror han kommer til å slite. Ok, så det er egentlig kanskje litt mer vent og se da? Er det bare kategorisk? Det blir nei. Ja, det er nei fra meg. Nei på deg. ikke videre til. Men tror du ikke det at han kan heve seg når han kommer inn i et bedre lag? At han liksom kan blomstre enda mer? Nei, jeg tror ikke han er så god. Men det er bare min ydmykke mening om det. Ja, det er ja. Gøtt. Men det er dere å tro av? Nei, altså, jeg vil si at det er ganske spennstig å ta han på nå, synes jeg. Jeg ville egentlig vente og se litt. Han må jo starte en kamp først. Ja. Så lenge han ikke starter, du ikke vet at han starter, så er det ikke vits å ha han der. Men jeg tror, så snart, hvis han ser bra ut når han starter, ja, det da første, tror jeg han blir oppå. Det første frisparken som segler deg i nettet. Ja, da blir jeg å ta han på, tror jeg. Jeg skal beholde den, for han koster 5,7 millioner. Ja, ikke sant. Det er jo ingenting å tjene på det. Nei. Det er nok i banken. Fun fact om West Ham. I år, 2017, så har City scoret 3 ganger så mange mål som West Ham på West Ham sin hjemmebane. Sykt. Det der er bare en statistikk som ikke er mulig å forstå. Men det er også en sånn statistikk som man fikk ut i jul i år, statistikk. Ja, det er jo det. Det er 3 hjemmekamper de har hatt, ja. Så det er ikke så stort utvalg. Men det er ganske morsomt allikevel. Ja. Takk for at du skjøt ned. Men det er januar. Ja, det er i år, men du kan også si i januar, og så er det ja. Ikke så. Nei, ikke sant, det er sant. Siste måned. Ok, vi tar en liten jingle. Da var vi tilbake. En dobbelt jingle, egentlig. Vi er enda, jeg kaller det grøtkjøret. Grøtkjøret? For man spiser jo grøt på lørdag klokka 4. Nei, det gjør man altså alldeles. Mange i Nord-Norge gjør det. Mange i Sør-Norge ja, gjorde det på 50-tallet også. Ja. Watford spiller mot Burnley i grøtkjøret. Det var veldig bra. Blir det feil av en søring å si noe sånt? Hva det er, sa? Nei, grøtkjøret, kan jeg begynne å si det? Du kan si det. I grøtkjøret klokka 4. Grøtkjøret klokka 4. Ja, det var rød saft og grøt, det. Ja, det, hvorfor ikke? Altså, den kampen da. Vi hopper over den. Vi hopper over den. Ja, Watford, kanskje holder nullen, kanskje Dini skårer. Ja, Dini er jo litt... Ikke ta han på, fordi det er så mange andre som er bedre. Enn Dini? Ja. Ja, okay. Ja, har hatt han på lenger selv. Vi hopper over den kampen. Ok. West Bromwich Stoke. Kommer West Bromwich til å holde nullen her? Nei. Tror ikke det. Nei. West Brom holder jo ikke nullen. Ja, det er jo en gang hver tiende kamp. Ja. De er jo bare ikke så solid defensivt som man hadde håpet. Er ikke det rart? Det er veldig rart. Ja. Med den manageren de har. Ja. Og de er stutene bak. Ja, det er skuffende. Altså, jeg har satset mye på dem i år, og ikke fått noe payoff. Det er bare... Men kan ikke bytte ut heller, mot Stoke hjemme. Nei. Blir Crouch og score på nytt. Sitt 101. Premier League-mål. Mm. Billig. Han er veldig billig. Ja, kjempebillig. 4,8. 4,8, ja. Ja, det er jo ingenting. Han er jo kjempebillig. Men hvor lenge kommer han til å spille? Nå er jo Berahino kommet inn og... Bojan er solgt til Mainz. Jo, ja. Sant, men uansett. Er ikke litt skummelt å ha han? Men ja, Berahino. Er det Berahino? Ja, jeg sier det for å være tydelig. Er ikke Berahino tydelig? Jo. Det er ok, Berahino. Men jeg er ikke deg. Okay. Jeg er meg selv. Okay. Tror du Berahino kan bli en god spiller for West Stoke? For Stoke. Ja, han er jo dritgod. Og så er det jo har han jo oppført seg litt kjipt de siste sesongene. Ja. Han er jo sånn problemfyr. Ja. Og så kommer han til Stoke, som jeg ser på som en sånn oppsamlingshit av gode spillere som
egentlig ikke de tenker så veldig mye hva slags lag de skal ha. Ja. Vanskelig å si hva slags spillestil Stoke har. Ja, hvem vet. Ja. Det liksom den, litt den armen fra den der neandertalfotballen de har, og så kjøpte de masse småspillere, og så nå så begynner Crouch å spille igjen, og så skal nei, det kan gå begge veier. Ja, men nå skal han liksom, nå skal han tilbake til plassen han flot. Plassen som holdt han igjen. Han skal jo spille mot West Brom igjen. Ja. Kan, står det skrevet i stjernene at han eksploderer? Hvis det en spiller de ikke skal la få en halvmeter i den kampen, så tror jeg det han. Ja, det sant det. Og det kommer litt, de har sikkert gått irritert seg over han. Ja. I mange år. Ja. Vil jeg tro. Hva det med West Brom da? Og den Vinge og det? Nei. Ja, har du vært der? Nei. Åh, det Birmingham som jo Englands tristeste by. Ja. Det en jævlig by på 3 millioner mennesker. Svær by. 3 millioner? Er det virkelig 3 millioner som bor der? Ja, det den nest største byen i England. Ja. Wow! Bygd opp liksom i den industrielle revolusjonen. Ble dritsvær. Masse innvandrere i egne samfunn der og sånn. Og så det liksom det verste strøket i der spiller West Brom. Ja. Sånn ordentlig grått og trist og helt forferdelig. Og så trist. Har du vært under fint vær der? Ja. Ja, var det fint da? Nei, det er jo bare litt sånn klassisk engelsk, litt sånn som Burnley også, som sånn fattig engelsk strøk. Eller for oss norske så fremstår det fattig, det ikke noe koselig på pub der og sånn. Også i Osborne kommer vel derfra. Ja, perfekt. Hva tror du om kampen da? Vi går videre. Ellen spilte 10 i forrige kamp, kan han gjøre noe? Ja, han kan jo gjøre noe i den posisjonen. Ja, skal man starte med han på benken? Spørs hvem de 4 andre. Ja, har noe å si. Ja, det har masse å si. Har masse å si. Hvis du nei, jeg vil ikke ha spilt han egentlig. Jeg vil ikke ha han på laget egentlig. Heller ikke. Nei. Senkampen på lørdag, Tottenham mot Middlesbrough. Patetisk forestilling mot Sunderland. To skudd på mål. Kommer de til å reise her? Ja. Ja, ganske hardt også, tror du ikke? Jeg tror det. Jeg synes de har vært kjempegode å gjøre. De har det? Ja. Kul å se på, og så tror jeg ikke de tar en Tottenham i år. Nei. De tok jo litt en Tottenham forrige kamp, men ikke... Nei, jeg tror ikke det starten på en dårlig tid. Jeg tror Tottenham kommer til å holde bra inne i år. Ja, ok. Mm. Men du, hva tror du sånn sett? Jeg håper de slår tilbake. Jeg føler meg ikke overbevist. Jeg satt jo så på Arsenal tappte forrige helg, og jeg var nesten mer frustrert på Tottenham. Ja. At de ikke klarer å score et mål mot det drittlaget. Ja, på Sunderland. Ja. Ja. Nei, jeg håper de slår tilbake. Ja. Hvis man har Ali, Eriksen, Kane, så er det ikke aktuelt å ta dem ut. Det er jo bare å beholde dem. Burde man ha Ali som kaptein, som jeg hadde forrige kamp? Jeg hadde også Ali som kaptein forrige kamp, og det var visst seg å være helt greit valg. Clean sheet og 6 poeng, og eneste som var bedre var Sanchez. Resten fikk jo bare 2. Costa fikk 0. Lukaku, Aguero 0. 1, mener jeg. Ja, men det, vi tar det kaptein etterpå. Ja, ok. Ja. Tottenham er uansett den nest største favoritten på Oddsen i hele runden. Så jeg forventer egentlig at det blir 3-4 mål, kan det bli? Ja, jeg håper det. Kan det skje? Håper Kane, Putte og Eriksen. Har du noen Tottenham-spillere, Mathias? Ja, jeg har Ali. Ali. Og Rose. Ja. Og Rose. Rose er skadet. Jeg så det, sånn 75%. Ja. Men nok. Han gikk av etter 35 minutter. Åh, det er ekkelt. Det er litt ekkelt. Ja. Men det er jo fint det å ha forsvarsspillere til den kampen der. Da kan jo fort få en clean sheet. Ja, det vil jeg tro absolutt. Mm. Det er 2 kamper på søndag. City tar imot Swansea. En mann som heter Jørgen Sibbern. Sibbern, altså. Ja. Det er sånn kult navn. Hei, Sibbern, tenker Sibbern. Jeg. Han hadde altså satt Jesus som kaptein. Det er sykt. Det er, må han inn på det her fordømte fanselaget vårt, Jesus? Nei. Nei, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? For Aguero kommer vel til å spille der? Ja, men det betyr det at Jesus ikke spiller? Det betyr at det er tvil om han spiller eller ikke. Han er litt for dyr. Jeg tenkte på å kjøpe, men han er litt for dyr til å ha en sånn... Jeg har veldig svag poeng, så jeg er sårbar mot folk som ikke spiller. Ja, ja selvfølgelig. Mm. Ja, han kommer inn på hvis han ikke starter. Uansett, det er nesten verre, føler jeg. Ja, det er verre. Men har jo ikke vært en lille håpe. Lukter en ny Gundogan-felle her? Er ikke det det lukter? Jeg vet ikke. Jo, altså, jeg tør ikke det bare på grunn av at den start-elveren her er så usikker. Altså, det er jo helt forferdelig å ha en spiller som du ikke vet starter. Nei, men... Det er jo terroriserende. Argumentene for at han i hvert fall kan spille sammen med Aguero er jo at han har spilt sammen med Aguero i 2 kamper. Ja, jo. Både på hjemmekampen der de jaga
jaga seier og mot Tottenham var det vel? Ja. Det kan godt hende det skjer, men jeg hadde ikke tort å ta sjansen. Men jeg tenker hvis man keen på det, gjør det nå med en gang. Ja. Nei, jeg gjør det. Jeg har gjort det. Det kommer til å ebbe ut etter 3-4 kamper, så kommer han ikke til å spille lenger, tror jeg. Han Jesus? Mm. Har du sett kampen? Han så kjempegod ut. Ja, ja. Han så utrolig god ut mot Tottenham når han kom på der. Ja. Men det gjorde jo Gundogan også. Ja, det er sant. Og så ble han alvorlig skadet i ja, men han ble jo byttet ut lenge før han ble skadet. Ja, det... Tenk hvis plutselig Aguero kicker inn. Ja. Og nå plutselig, han, altså når den siste kampen, så våkner plutselig Silva til liv, og Touré til liv, og Kevin De Bruyne. Han har jo vært god da, men... Ja. Altså... Du er reservert, hører jeg. Jeg er reservert, ja. Ja. Men Herman, det er en helt legit sjanse å ta. Og det er du også, Mathias. Ja, men mye kasterne. Er det 8,7? 9 blank. Altså, en dyr sjanse å ta. Ja, men har du... Hvis du tenker om du har en spiss på et lag som City som kommer til å score sikkert 40 mål, da, i løpet av sesongen. Da. Ja. Ja, nå, du har solgt meg. Jeg kjøper den. Ja, så er det... Men skal vi si at vi kan drite i det der Jesus... er det ordspill når du liksom... Jeg har lagt inn et som jeg synes var ganske godt som kommer etter hvert ja. På neste du får bare leve med det. Jeg er kjempekreativ, så det er kjempemorsomt. Åh, jeg vil ikke ta det nå. Jo, nå må du ta det. Aguero, de som har han, skal han byttes ut? Nei, jeg tror han kan starte den kampen der. Tror du ikke? Jeg synes det er så kjedelig at han binder opp så mye penger, så jeg har ikke hatt han i år. Nei. Og det har vært et bra valg. Ja. Jeg er enig. Jeg ville ta han ut. Siden det her rød kortet mot Chelsea, så har jeg ikke hatt han heller. Ja, jeg ville ta han ut. Hitte han ut. Det er for dyrt å ha så mye penger investert i en spiller som ikke leverer, og det er ikke sikkert han starter. Det er jo helt idioti, ja. Egentlig, hvis du tenker på det. Ja, jeg er helt enig. Så skårer midtbanespillerne så mye. Nå skal jo de over til den der flytende fotballen, og sånn, så de kommer til å fade ut dem og spille med en sånn her toppspiss som skårer mye. Ja, men det funker veldig godt med USM da. Da var det veldig fløyte godt. Ja, det er det som er målet hans. Mm. Ja. Kommer... Hvor blir det der Jesus-ordspillet ditt da? Det kommer... I neste spalte kommer det. City er størst favoritt av alle lagene på hele runden. På Olsen. Ja. De kommer til å gruse over, sånn å si. Ja. Ja. Jeg tror ikke de kommer til å gruse. Fordi Swansea er jo på en liten... Du er bare kontrær nå. Nei, men Swansea har jo fått en liten uplift. Ja. De er jo ikke så terrible nå som nei, de var sant, de to, sant, eller ja. Før de to og tre siste kampene. Vi City kommer til å vinne, men jeg tror det kan bli 300. Ja, vi må gå videre. To gamle mesterlag møtes på søndagskvelden, Leicester mot United. Ja, det var en sykt trist kamp. Ja. Og to drittlag. nå må du ikke være for hard. Så gøy kjedelig å se på begge to. Ja. Det jeg lurer på er om man har Zlatan. Veldig, veldig mange har Zlatan. Er det her en siste sjans, eller hva siste sjans? Nei, få han av. Jeg har tatt av Zlatan og tatt den inn igjen den sesongen her. Ja. Fordi han skårer når du ikke tror det. Så nå tror jeg ikke han kommer til å score, så jeg beholder han. Ja. Ja, men det er for så vidt god logikk. Det er et godt resonemang. Tror du ikke han kommer til å score det her da? Jeg hadde forventet at han skulle score de fem siste helgen. Ja, han har skårt... Og så har du mistet troen på han nå, ikke sant? Ja. Nei, jeg mistet troen på han for to gameweeks siden. Men jeg har byttet han med Costa. Jeg synes jeg har sett mye heller med Costa og Kane. Ja, det er akkurat det. Jeg synes han blir... Jeg vet ikke. Det er usikkert. Ja, men han har jo plukket så mye poeng da. Ja, han har jo det. Jeg tror Zlatan kommer til å score mer enn Costa til helgen med det kampprogrammet. Ja. Jeg tror Arsenal er så skakkjørt og low confidence nå at det kommer til å bli... Jeg sa 3-0. Jeg tror Costa skårer det var det. Ja. Her sier du mot deg selv. Nei, men jeg sa jo at jeg var enig at det kunne bli 1-0. Ja. Men jeg blir ikke sjokkert hvis Costa putter 2-3. Liksom. Nei. Ok, vi går videre til hot topics og ordspillet. Tusen takk. Takk. Wow. Wow. Må høre ordspillet. Hot topics. En spalte der jeg sier to alternativer, og så må vi velge, ta et valg fort. Det første valget er Jesus eller Lukaku. Han hadde en mic nå, så hadde jeg droppet han på bordet og gått. Du har en mic. Jeg har en mic. Skru ned det stativet. Og, ikke til å ta han av. Nei, der blir det Jesus for min del, altså. Ja, jeg er enig. Er Lukaku for min del, altså. Var ordspillet godt? Nei.
Nei. Jo, men, nei, men jeg likte det fordi... Hak Gud? Ja. Ja, men jeg liker det han fordi Gud, jeg forventet et lame sånn Jesus oppstanderen eller et eller annet drit. Men så var liksom, ordspillet var egentlig på Lukaku. Ja. Eller, altså, at du var kreativ med det andre. Lukaku, det. Lukaku. Du vridde på det. Var det var ikke Jesus som var ordspillet. Nei, ja, det er det jeg likte med det. Mm. Så det var ikke så ille egentlig. Ok, men du sier Jesus. Ja, spiller på et bedre lag. Ja. Rett og slett. Jeg sier også Jesus. Jeg sier Lukaku fordi han, de har lett kampprogram og han er mer sikker. Ja. Dele Alli eller Sadio Mané? Begge deler. Og nå må du si en av dem, kan ikke si begge. Ah, ja, da sier jeg Mané, fordi mot høll der. Gucci Mane. Mané sier jeg jo. Jeg sier også Gucci Mane. Ja. Mané. Kevin De Bruyne eller Sanchez? Kevin De Bruyne. Ja, Kevin De Bruyne definitivt den her. Ja. Mm, ok, la oss si at dere har et perspektiv på tre runder fremover. Kevin De Bruyne uansett. Kevin De Bruyne, som han sa selv at han uttalte navnet sitt. De Bruyne. De Bruyne. Oh, det er derfor Simon Samsted, nei, han Samsted Møller uttalte De Bruyne, ja. Så reagerte på det. Bare nå er det nest verste med å jobbe med Premier League, forresten. Det er den uttale greiene. Og folk sier ting feil. Ja, og hvor skal du sette, hvor skal du på en måte... sette grenser for hvor du skal liksom... ja. Skal du si Henry eller Henry? Ikke det at det er aktuelt nå, men... Hvordan ville du sagt? Henri, veldig vel sagt. Henri. Henri. Ja. Men så er det jo alt med eller brasilianske spillere, så er det jo Ronaldinho. Du hadde ikke sagt det, liksom. Det er jo ikke, og du er jo norsk. Og du, på en måte, alle svenske spillere uttaler man jo helt norsk. Det er ikke Andersson. Du gjør jo ikke det. Nei. Så det er jo innsikt. Og likevel, selv om man er så jævlig inkonsekvent, så har man på en måte en sånn, nei, det er feil, det er riktig. Ja. Kan man ikke bare ha lavere tenningsnivå, fordi alle sier feil, uansett. Okay. Så lenge jeg skjønner hvordan spiller det, så er jeg fornøyd. Men ok, men da har vi pratet om Jesus da, til nå, i podcasten. Ja. Jeg, du sa vel Jesus? Jeg sier det fordi jeg ikke vil, jeg vil unngå å gå i fell da. Kan ikke bare drite, kan ikke bare se, så lenge folk skjønner hva du snakker om, så har du James Rodriguez og Jesus. Ja. Ja. Kaller han James. Ja. Eller er det for mye? James Rodriguez. Oppkalt etter James Bond, vet du? Ja. Sier man Cazorla da? Cazorla. Nei, alle sier jo Cazorla. Ja, det er helt jævlig. Det er aldri, det mest jævligste med å jobbe med Premier League er det greiene der. Ja, og supporter er det verste. Jeg har supporterer som ikke har noe forhold til at man faktisk heier på et lag. Ja, ikke sant. Jeg kommer til å si Llorente også. Llorente. Llorente, ja. Ikke Llorente, jeg driter det. Nei. Det står alle. Hør den. Det står to alle der. Llorente. Llorente. Einar Tørnqvist, ta den. 3-5-2 eller 3-4-3, siste dilemma. En gang 3-5-2. 3-5-2 eller 3-4-3? 3-4-3 for life. 3-4-3 for life. 3-5-2. 3-5-2. Ok, vi går opp på rundenspillere. De beste tipsene. Belly. Hvem man burde ha på laget. Hunt. Jeg bytter en på Rooney. Nei, hvordan går det an? Rundenspillere. Vi skal nå avgjøre hvem som er rundenskaptein og alt det der. Vi starter å være med kaptein. Hvem er den beste kaptein, Mathias, den runden her? Mané. Mané, åh, spennstig. Deilig, jeg liker det. Jeg tror han har mye... Du har så stort tro på han. Ja, han synes jeg er så forbanna god. Ja. Mm. Og nå, han er det puslespillet de trenger. Det er puslespillet? Altså, ikke brikken i... Han trenger et puslespill. Han er ikke en brikke, han trenger et puslespill. han er det komplette gruppespillet. Ja, men det er jo det. Uten han så er det ikke et puslespill. Så han er... Det var vel sånn det der med ingenting. Ja, det er et tredje puslespill. Jeg er ikke så glad i sånne internettvideoer, men det var en internettvideo der han gikk og hentet en pizza, og så kom han tilbake, og så var hele leiligheten brent ned. Og det er sånn det føles ut når han har dratt til Afrikamesterskapet. Ja. Så kom han tilbake og sånn, ja, faen, vi kan bli ligamester, vi snakkes om tre uker, og så kommer han tilbake og så bare, hva? Alt. Hva har dere gjort? Hva har dere gjort? Ut av alle køppene? Ut av grunnkampen, ut av køppene. Men det er jo rett og slett sånn at ikke de har noen til å tro i det bakrommet, og da blir de veldig lett å forsvare seg mot, da kan de bare stå mot sånn det laget, og nå, jeg tror Hull får kjørt seg. Ja, ok. Ja. Ja, men sånn er det å være Liverpool-supporter. Vi skal vinne ligaen. Ja, håp. Jeg liker det. Hvem ser du, Solset? Ja, Kane. Kane, ja. Jeg håper Kane skal smelle litt. Sunderland hjemme? Nei, det var sist. Minnesbro hjemme. Jeg håper det skal gå. Jeg støtter det. Ja. Jeg sier Costa. Jeg sa 3-0 i stad. Det kommer til å bli 3-0. Ja, Costa... Det kan gå til en kaptein av Costa, faktisk. Ja. Mot Arsenal. Et mål, så er jeg fornøyd. Ja. Jeg synes også Lukaku er en spennende kaptein. Hva med Jesus? Nei.
Kamel Lorente? Ja. Nei. Ukes, bare begynner å navne. Ukes differensialspiller. En spiller som eid av veldig få folk. Hvem kommer til å være overrask... Eller, hvem burde man lure inn for alle andre? Kan jeg få lov å se en som 0,1% over grensa? Ja, det kan du. Kevin De Bruyne. Ja. Få han på. Ja, det er bra. Tror han kommer til å være dritbra. Og det er såpass få... Det er skremmende få, egentlig, som har han. For han er dyr. Ja, for ja. Han er dyr og har vært utstabil. Opp. Plutselig er han på benken, liksom. Det er, ja, men han har jo fått... Det har skjedd, faktisk. Ja, det er liksom, du kan aldri vite. Det er det som er dritt med, han, med City. Du, man vet litt mer med han enn de andre. Ja, han virker litt mer stødig akkurat nå, da. Bedre enn Sterling, liksom, men mer sikkert kort. Ja, nei, det kan være bra, det. Jeg velger å gå for en belger som vi har omtalt tidligere i dette programmet, som er valgt av kun 5,7% okay. av... Jeg vet hvem. Ja. Han heter Christian Benteke. Mm. Det digger jeg. Ja. Han er bra. Ja, det er fint. Det er jo ingen som har han. Nei. 95% har han ikke. Og du vet at han kommer til å score noen mål resten av sesongen, og han er billig. Ja. Støttes. Jeg sier Jesus. 0,1%. Han kommer til å være over 7. Før runden begynner. Tror du ikke? Ja, kanskje. Ja, det tror jeg. Er ikke det nå, i hvert fall? Han kommer til å stige. Du kommer til å tjene penger på å ta han på, i hvert fall. Ja, ja, det kommer til å skje. Mm. Ja, men midten sitter på benken, da. Så kommer det til å... Ja, det kommer til å snu fort. Ja, nei, nei, det gir ikke å tenke på en gang. Ukens bellige spiller, altså en spiller som er veldig bellig. Jeg begynner. Jeg sier Tom Davies for tredje uke på rad. Ja, du gjør det. Ja, fordi... Vi glemte å nevne han i stedet når vi snakket om Everton. Jeg kom på akkurat når vi var ferdig med det. Men han er bellig og bra. Han er holdt på å score nå i forrige kamp. Ja. Er der. Lukter rommene. Deilig. Kjempedeilig. Og så bellig. Kan koste 4,7. 4,4. 4,4. 4,4. Det er bellig. Hva sier du, Mathias? Er han Jakupovic på vei til å spille seg til bomba sikker plass på det laget? Ja, det tror jeg nå. Ja. Ja, det tror jeg. Han kan ikke spille. En keeper til 4, ja. Som plukker en del. Er god. Ja. Kommer til å få en del redninger i hvert fall. Og Hull har strammet opp. Ja. De har jævlig... og de er snart ferdige med det her. Helvetes programmet sitt. Etter de er ferdige med Liverpool nå, så er det vel... Så er det bra. Ja, da kan det faktisk være ganske bra å spille han, altså. De har en til kamp etter Liverpool-kampen. Skal vi se her hvem de har. Fikk 11 poeng, altså. Her i midtuka. Liverpool-Arsenal, men det er jo ikke noe problem. Hei. Og så har de Burnley, Leicester, Swansea, Everton, West Ham, Middlesbrough, og så er det bare grønt etter det. Mm. En vanskelig kamp. Ja, men skal spille han over Foster? Er det bra å spille han over Foster? Foster får jo aldri clean sheet. Nei, det er sant, det. Hater Foster. Hater West Brom. Faen, det driter. Ok, hvem sier du, sånn sett? Jeg er litt usikker på om jeg går over grensen. Jeg skrev Lanzini. Bare fordi jeg synes... Ja, det er greit. Jeg synes han... han er undervurdert. Det er ingen som har han. Nei, men... Han får jo... Men, han har 9-9-1 nå de siste kampene. Ja. Ja. Det er jo... Jeg hopper ikke av fryd. Nei. Men det er greit. Nei, men hadde du hatt han de 3 siste rundene, og egentlig før det også, så hadde du jo fått en del poeng. Ja, det er sant. For 6,1. Kommer han til å fortsette å plukke poeng? Det er det som er spørsmålet eventuelt. Ja, det tror jeg. Ja. Tror jeg absolutt. Han spiller mot Southampton nå, som ikke hadde clean sheet på... Altså West Brom hjemme, Watford borte, og Chelsea hjemme, og Bournemouth. Ja, det kan bli poeng der. Ja, ja. Ok, ukens donk. Den spilleren som er eid av mange, og som kommer til å underprestere til helga. Hvem er det? Hvem er ukens donk? Jon Roar, du får begynne på nytt. Lallana. Lallana. Mm. Fordi han... Hva kan på sitt beste når den... Trioen på toppen der. Ja da, jeg vil ikke tatt ut han nå. Ja, hvorfor vil du tatt ut? Fordi han bare ser helt død ut. Ja, det synes jeg i hvert fall. Ja. Jeg har snakket med i hvert fall de Liverpool-fansene som jeg snakker med, de er dritleie. Ok. De har tatt han ut også. Så... Liverpool-supportere må jo være de dårligste fantasy-spillerne på denne planeten. Jeg er jo en av de. Lallana er jo en hakkekylling. Han har jo vært Liverpools beste spiller i denne sesongen, som har prestert jevnest, løpt mest. Han skulle jeg ikke ha avskrevet, men jeg tror man kan drite i Hazard. Ja. Han tror jeg er liksom ferdig for sesongen. Ja. Jeg er enig. Det blir for mye... For lite... Følg mye bær og følg lite ull. Helt enig. Vi dunket jo forrige helg, og det er bare derfor jeg ikke dunket nå, egentlig. Ja. Eller forrige runde. Ja. Nei, men det støttes. Jeg sier at jeg er Zlatan. Zlatan, ja. Ja, du tror at han blir å score. Jeg tror... Fordi du tror at han blir å score, fordi du egentlig ikke tror at han blir å score.
Ja. Ja, jeg tror at han ikke blir å score. Motsatt av magefølelsen, tror han kommer til å floppe i Premier League. Gjorde ikke det. Ja. Og så skjønte man, jo, han kommer til å floppe likevel, tok han ut. Nei, han er ikke det. Nei, så, nei, så der, nei, det er jo det. Ja. Ja. Nei, men... Jeg støtter 100%, jeg tar han av. Jeg er så fornøyd med å få han ut og lage. Ja. Dritleg fyren. Ja, og så om to uker så har vi Lusanne inn igjen. Ja, ja. Det kan gå til. Sånn er det. Sånn er det. Det snur fort. Men hvem er det til 11 vil du heller ville ha? En er det ikke 11,1 han er, koster nå? Jo, litt mer, tror jeg. 11,7. Du kan få to Benteke ut. Ja, ja. Det ble nesten, ja. Nei, jeg ville hatt mange sier jo vil ha Kane. Jeg vil heller ha Ali og Eriksen i stedet for Kane. Jeg vil ha alle tre. For jeg vil spille 3-5-2. Og så vil jeg heller ha Costa i stedet for Zlatan. Jeg vil heller ha... Egentlig Lukaku. Egentlig... Vil du ikke ha Benteke? Jo, altså, jeg vil ha to spisser. Optimalt vil jeg ha... Ja, men alle de mulige... Hvis Jesus startet, så vil jeg ha Jesus og Costa. Mm. Men du har tatt på Jesus nå. Ja. Så du har Jesus og Costa, du? Ja. Ja. Jeg bare sier Leicester, Watford, Bournemouth, Southampton, Middlesbrough, West Brom er de neste matchene til Zlatan. Ja, altså det... Det er sill. Ja, man spørte jo mot Hull nå. Det er det. Det er kjempedårlig lag, men han... La oss se på den umiddelbare historikken. Men vi setter jo ikke her og sier at han ikke kommer til å få mål, da. Han kommer jo sikkert til å få mål, men jeg tror i forhold til pris så kommer Costa og Kane til å få like mange poeng eller mer per pund du legger inn i investeringen. Og altså, Benteke også. På de siste fem kampene så han skal ha ett mål, og det var offside. Mm. Slater han. Det, men det kan godt hende at vi tar helt feil, og at akkurat nå... Absolutt. Ta feil hele tiden. Men jeg må spørre en ting, og jeg vet at det sikkert ikke passer med programstrukturen deres, men jeg må bare spørre om Pogba, jeg. Fordi han kittet inn på laget, og det har vært en kjempefeil. Ja. Skal jeg bare kitte den ut igjen? Eller? Jeg synes det. Ja, han er så dyr det, også. Det er så mange andre som er i samme prisskikte, sånn som de tre guttene på Liverpool. Ja. Ali Eriksen. Mm. Jeg har byttet med noen fra Liverpool. Ja. Men, har du tatt på Mané allerede? Nei, men det, jeg må gjøre det inn mot her. Jeg tror Pogba ryker der. Mm. Og har spiller han litt for defensivt for å være en fantasy-spiller. Ja. Tar han for mye tak, skal han være sånn box-to-box, og egentlig da med Mourinho er for langt unna mål. Ja, ja, helt enig. Ja. Så er det bare, Pogba må gå. Det er bare, og så er han så mer opptatt av å være... det er noe med... Det virker som han ikke har... Mm. Han er ikke så sugen på mål. Jeg vet ikke hva det er. Verker bare ikke så skarp som resten av United. Nei, det vet jeg ikke. Hva du sier? Jeg synes bare Mourinho er så trist. Ja, jeg synes. Han løste all karismen han hadde. Ja, det er som den kjipe lillebroren, som bare lillebroren til Mourinho, som ikke... Det er verre enn noen har vært tidligere. Ja, det blir bare verre og verre. Han sutter og syt og er bare... Så dere intervjuet der med han. Dere har sikkert sett det intervjuet med han... Der han, if you know about football, you shouldn't hold the microphone. Og det er så mange, det har jeg opplevd så mange ganger, der de skal på en måte nulle din kunnskap, og så tenker de liksom at, ja, nå nuller han, men du nuller jo bare deg selv. Når du, og det er jo på en måte noe av det som er deilig med å være en reporter, er jo det at hvis folk er kjip mot deg, så får du jo all sympati. Det er jo aldri noen, det er veldig sjeldent at man æreskjeller en reporter, og så tenker man liksom, jeg får en dust av reporteren her, altså. Ja, når vi kan oversøke den. Ja. Har du noe fått ordentlig kjeft? Ja, men er det noe jeg kan snakke om, tro? For det jeg tror kanskje ikke det ble publisert, og da er det litt dårlig still. Ja, jeg har fått ordentlig kjeft. Ok, kan du si hvilket år det var? Det var av Ove Røsler. Oh, ja, ok. I vikingtida. Men det skal sies at da... For tusen år siden. For 10 år siden. Ja, ok. Skikkelig kjeft av Ove Røsler. Ja. Og så skal jeg også si at Ove Røsler er den feteste fotballtreneren jeg vet om. Ja. For jeg har blitt kjent med han mens han har vært i studio til Premier League og sånn. Ja. Husker han deg da at han hadde kjeftet på deg? Jeg tror jeg ikke. Nei, ok. Nei. For han visste meg sin favoritt YouTube-video og sånn. Nei. Og det er, jeg må fortelle. Du sier som bro. Hva var det? Ja, det er så fedt. Det er en islandsk klipp der hvor... Det er tre stykker, en som blir pranka. Og det er at du sitter med en sånn treskje som er veldig lett, og slår hverandre i panna. Ja, ja, ja. Og så bytter de ut den treskje med en ordentlig metallskje, så får han skikkelig vondt, og de gjør det bak ryggen hans. Overrøslig, lo, og lo, av det. Så hvis noen lurer på hva som er humor hans, han var nesten, han ble landslagssjef, og nå nesten. Ja. Jeg håper det. Fantastisk. Vi er kommet til veis ende.
Utrolig trivelig å ha deg på besøk, Mathias. Ja, det ikke la det bli så lenge til neste gang, da. Nei. Det skal jeg ikke. Ja, det var veldig hyggelig å være her. Ja. Kjempehyggelig. Du skal fortsette å jobbe med TV 2. Ja, jeg var en av de 400 som fikk lov å fortsette. Ja. Ikke en av de 150 som gikk frivillig, eller... ja, nå er det ingen som har blitt sagt opp enda. Nei. Gratulerer med det. Takk. Det er jo viktig. Ja, ja. Ja, ja, det er jo, og det har jo... det er så, sånne ting er jo, det, er jo en, det går jo liksom, det er 100 000 som får sparken I oljebransjen, og det ingen som skriver om, men så fort noen får sparken I TV 2, så står Dagbladet utenfor døra. Ja, det sant det. Ja. Du styrer nyhetene. Så ja, men... vi får krysse fingrene for alle de dyktige kolleger jeg har, og hvis det noen av de som hører på nå, så stå på. ok, tusen takk, Gunnar, for at du var her som alltid. Hyggelig å være her som vanlig. Og takk for meg. Takk for deg. Ha det bra. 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 Fantasy.